Alltid en fordel å ha mikken plugget inn. Vet ikke. Men den er i hvert fall plugget inn nå, så we good. Ja. Jeg kommer i hvert fall rett fra litt grann dansing. Ja. Det er bra. Kan folk i chatten, har dere hørt dyne? Mens han var her. Han er god på safe recovery, altså. Han er det. Her har vi en meme kid som danser på et feil tidspunkt. Gachi i dyna. Og den var akkurat når vi sa at han var god på safe recovery, så vi. Smash King. Kanskje. Ja. To stokk hver. Åh, der er wobble. Be right back, be right back. Ok, never mind. Ja, stemmer det. Niklas med the anti-wobbling strats. Det er umulig å se ut av den maska der. Det er en svag wobble. Nei, jeg likte ikke den. Det var den også for 20 år siden, så ja. Det var ikke hestemasker for 20 år siden, men den pønnen er blitt brukt for 50 år siden. Det fantes masker på en lang, lang, lang tilbake tid, you know that. Mange av dem. Ja, hva det? Takk og pizzaen. Ok, Sopo, Sopo er... Sopo er Sopo her. Og Air Dodge igjen. Og det er game. Det var rett og slett den godeste Air Dodge som gikk ikke dit den skulle. Ja. Ja, jeg skal kose meg. Og nå er vi på Yoshi's Story. Boop. Og vi har en wobble. Be right back. Han tok ikke stokket engang. Men der var stokket borte. Bomba eksploderer i trynet på Niklas der. Prøver å fiske etter en grab der, men... blir whiffa. Tilbake der, Niklas. Prøvde en litt lenk handoff der, men det fikk han vist ikke helt til. F-smashen derimot tar andre stokker fra Niklas 2912. Niklas 4 numbers. Og Nana blir redd av Randall, men Popo dør.
So Randall, you tried your best, but it didn't work. Du er en annen igjen, og Niklas med alltid så lite... Den kan... Oh, Randall! Randall kom out of nowhere og redda livet til Popo der. Får inn par 3% der som Nick ville fått inn ellers før han gikk ned. Og bomba eksploderer her. Full suicide-bombing her, så det ser ut som. F-smash. Kommer seg tilbake her. Nei, down-smashen tar den. Og... Niklas på sin siste stock der gamen her. Klarer han gjør noe med det. Han dreper ikke Iceclimberen, og det er tie game! Losers... Losers-semi, det er losers-semi det her, ja. Skal vi se her, blir det en ending på det gamet her, eller blir det en wobble? Eller blir det en bombe, eller hva det blir? Blizzard har vært bomben der. Og... Nana overlev. Og der, så... Så det ut som Nintendo hadde en... Hadde stock der, men han fikk ikke opp smashen. Smashen, det er vel kanskje lett å si. Blizzard! Åh, kommer så akkurat opp der! Randall er der for Nana, men varer det. Og en liten... Midset pop-ork der. Delay på... Delay her, så vi hørte den litt tidligere enn... Så! Game 4, Battlefield. Klarer Nintendo å følge opp The Massive Pop Orc. Og der har han en wobble. Ok, jeg tror jeg er ferdig med det her nå. Begynner å bli sliten. Ok, så... Vi tar dere opp et stokk etter den wobblen der. Men... Nana kommer seg tilbake der, men Popo derimot, for langt ute, kommer seg ikke tilbake. Vi ser om Niklas klarer å samle seg igjen. Det er ingen edgeguarding fra Nintendo Dark. Og bombe eksploderer alt sammen.
veldig forsiktig spill fra begge to nå. Veldig jevn. Niklas med en knøtt liten ledelse. Nana står der og forstyrrer Niklas nok til at Nintendo kommer seg tilbake med Popo. Og der gikk stokket til til Niklas. Nana er borte. Popo er borte, og vi har tie game. I in the bottom of the ninth, holdt jeg på å si. Hvorfor hadde jeg ikke bottom of the ninth? Det er game 4 i loser semis. Og vi har en wobble. Jeg gidder ikke å gå ut og danse. Sorry, folkens. Ja, det 201% før han avslutter den. Og Niklas er på tournament stock akkurat nå. Hørte game fra en annen skjerm, men det var feil skjerm, så jeg begynte å lure på hva som skjedde. Spiller veldig forsiktig nå, liksom. Han har separert climberne. Nana er død. Nintendo er kanskje litt tidlig ute med sidebyen der. Og blir punishet for det. We are not living more today. Her racka han opp damage ganske fort her. Juggla litt grann. Og så ut som han hadde en grab der, men det var ikke tilfellet. Ja, men finn liten uptilt her. Ikke noe wobble der. Prøver på, antagelig på desync kill move der. Finn air dodge. Kommer seg tilbake på stagen. Og det er stokk. Og game 4 går til Niklas 2912. Og vi går nå til game 5. Loser semis. Vinneren av den her kommer vel til å møte Dyne, mens taperen får 4. plass og ingen penger i det hele tatt. Skal vi se her. Wobble ned der. Don't get grabbed, sier de. Men det skjedde. Og wobble er nå et faktum. Hvor langt skal han ta han, egentlig? 235%, hva faen er det som skjer? Ekstremt lang wobble av Nintendo der. Ja, game 5. Final destination. Og det er jo passende, det er final destination for en av de her i hvert fall. Nå har Nintendo en god ledelse her. Blizzard har bomba der. Der. Ja.
Da var det en down smash. Ja, den tar. Fra Taco Bell. All cancer in one place. Åh, ikke wobble der. Nano var ikke med på notan. Men... Nei, det var så langt unna. Men man kan grapple etter en air dodge. Ja. Ja. For mye prosent her. Ja. Kommer tilbake der. Og... Rart hopp offstage der. Og, ja. Så 23% fikk Nintendo Arcade der, det var... Ja, altså, alt kan skje, men det er game. Det er... Nintendo Arcade har droppa, men... Vi burde vente litt. Åh! Åh! Vi burde vente litt, for det er hvis ikke så spoiler vi. Det var ikke... Nei, det var crazy popwork etter game 3.